This is OFAC from Ural. This is the German podcasting session from OFAC. This is OFAC from South Africa. Hello, this is OFAC from Stockholm podcasting. OFAC, hele sommeren på P3. OFAC med Ylvis på P3. Assalamu alaikum. Velkommen, velkommen. Sjekker vi flerkulturell. Hva betyr det? Det betyr assalamu alaikum. Betyr det bare det? Det betyr Gud være med. Du hører på OFAG, og jeg heter Bård. Klokken er litt over 12. Ja, sånn pleier det å være på denne tiden. Det er veldig fint vær i Bergen, god stemning. Vi skal antageligvis få besøk av Carpe Diem i dag. Det er stor arrangement i byen i dag. Top 20, you know, yeah. that kind of things going on. You can hear that later on the P3's channels. Hørte Red Hot Chili Peppers, Tell Me Baby. Vi skal avgjøre hvem som er programleder. Ja. Og det hagler inn stadig ny informasjon om steinsakspapir, som vi trodde var et enkelt spill, men som har vist seg å være enormt komplisert og stilig. Og det som er interessant med dagens lille versjon, det er jo at det er en økologisk versjon. Ja, en biologisk mer, kanskje. Økosystematisk. Jo, for det som viser seg da, det er at det er ikke bare vi mennesker som bruker steinsakspapir effektivt. Vi har også nemlig en øgleart, som, hva var den het for noe? Den heter Utastensburiana, som bruker steinsakspapir-metodikk for å formere seg, for å finne en mating-partner. Det gjør jeg også. Det gjør Vegard også, så det er de to. Og de bruker da en slags fargekode på halsen. De kan velge mellom enten oransje, blå eller gul for å avgjøre hvem som er sterkest og tøffest. Det er veldig sånn fint alternativ til å sette nebber og klør i hverandre. Hei, har du lyst til å ligge med meg? Ja, vent litt, jeg skal ta steinsakspapir først. Skal bare ta på blå fargen min. Så vi tenkte vi skulle avgjøre det med øgle-metodikker. Ja, vi har lagd noen klisterlapper som vi skal ta på halsen vår. Og da anbefaler jeg at vi bare snur oss litt vekk for hverandre. Setter på en klisterlapp med våre respektive valg, og så ser vi hvordan det går. Are you ready? Skal vi se her. Er du klar? Ok, jeg er klar. Yes! Blå. Gul. Du har oransje, står det der. Orange. Og jeg knuste oransje som vanlig. Til og med øgle-metodikken vinner Bård Ylvisåker igjen og er programleder for 70.000. gang. Kjempeflott. Vi kommer tilbake med antakeligvis Carpe Diem, og du skal få litt musikk i mellomtiden. Hei! Ring meg når du skal til stranda. Vi skal gjøre alltid som en gelask. Regning, prat som en gel, babe. Hvem som er i studio? Det var fint. De kom. Jeg synes dere er gode på den praten. Ja, den er fin. Takk skal du ha. Jeg synes du er fin, du også. Takk. Velkommen, Magdi og Shirak. Takk. Fra Carpe Diem. Ja, det er faktisk den første NRK-journalisten som har klart å uttale navnet vår riktig. Gratulerer. Det er lett. Ja. Magdi Shirak. Research. Ja, Shakira og Medley fra Carpe Diem fikk vi en gang. Her kommer Shakira. Hvem som er Shakira? Ja, jeg er selvfølgelig Shakira. Hips don't lie. Hips don't lie. Yeah. Er det yeah yeah eller er det baby? Vi blander litt, hvis vi føler for å si yeah, yeah, noen ganger føler vi å si baby. Det har vært veldig god stemning her i gangen, når vi liksom sagt sånn, prater som om regning og aldri kommer, yeah, yeah. Og yeah, yeah er bedre enn baby, yeah. Mener du? Nei, men det er jo spørsmålet hvis du synger den til en dame da. Ja. Så er det veldig fint med baby. Selvfølgelig. Men skal du være litt tøff og synger den til en kar, så er det yeah, yeah. Jeg synger veldig mye til menn. Ja, da kan du si yeah. Vi var veldig lenge redde for at Carpe Diem kanskje ikke kommer i helt tatt, for det var veldig tight schedule i dag. Ja, men vi hørte om OFAG var jo favorittfaget vårt når vi var yngre. Orienteringsfag er jo, det innebefatter alt. Ja, det gjør det. Gjør ikke det? Det er en godtepose i Reform 97. Det er det absolutt. Det er helt sinnssykt. Da må jeg ta meg selv på kornet, for det var jo Reform 97, det forsvant. Ja, ja. Vi er jo prøverørsbarn i forhold til det. Ja, det er sånn er det jo med oss alle. Det var litt sånn tight schedule i dag. Det landet for ikke så lenge siden på Flesland. Fantastisk i lufthafen. Ja. Og skal på arrangement i byen etterpå. Så vi var jo litt sånn, de har allerede vært nede i byen, stemmer det?
Om vi allerede vært der? Ja, ja, vi har vært på hotell og så kommet hit. Fått litt sånn backstage passes. Ja, sånne ting har slått utdelt. Sånne groupies. Liksom viktige ting. Ja. Driving plan. Driving plan. Curfew. Cocaine. Så vi var litt usikre på om det er noen... altså om det i det hele tatt kom hit til studio da, sant? For det er jo koker ned til at vi har ikke planlagt så veldig godt da. Det er ikke sånn veldig planlagt. Vi tar dette litt løst og fast. Ja, ja. Til og med så lite planlagt at min mor sitter der utenfor og var standby. Og i tilfelle de ikke kom, så skulle min mor komme. Åh, såpass, ja. Det er hun som sitter utenfor her nå? Ja, hun sitter der ute. Oh shit. Ja, oh shit. Men, ten dame. Det er veldig, veldig fin. Veldig, du får veldig mye skryt for mamma. Hun er strøken, som de sier. Ja. Men hun kan gå hjem. For Carpe Diem kom, og det som er greien da, er at folk kan få... Jeg synes folk må gi oss litt sånn hint og tips til hva vi skal finne på sammen. Helt til slutt, sant, så kan vi jo gjøre et eller annet sammen. Dette er jo bare radio, det er jo ikke TV, så vi kan dumme oss så mye vi vil. Og, det er derfor vi står nakne her nå. Det er jo det. Klissnakne alle fire. Og deilig er det på en måte. Folk kan sende inn forslag da. Hva skal vi gjøre sammen med disse Carpe Diem-gutter som rapper så fint på Nasjonal Radio? Og send inn kode ofag til 1987, eventuelt en e-post ofag@nrk.no. Så skal vi alltid finne på noe morsomt. Yippee. Are you sticking around, guys? We are just going to hang around here and speak the international language, which is English. Cool. Joe D'Alessandro. Jeg kan fortelle en liten artig ting om det. Gjør det. Hvis du går inn og googler på Joe D'Alessandro, det skrives Joe og D'Alessandro i ett ord, to eller. Da får du opp et bilde av denne Joe D'Alessandro, som var en skuespiller. Så du må søke på bildesøk? Ja, for å få bildet så må du det. Ja. Og da får du opp han med sin penis i full vigør. Oi! Den er en ganske tjukk liten sak da. Bonus. Ja, bonus. Vi har jo med oss Carpe Diem i dag, de kommer tilbake senere. Utrolig gøy å ha de, jeg merker jeg får en boost bare av å ha de. De sitter her på rommet ved siden av, og bare energien er der. Enorm. Så det er en veldig sånn sommerfylt dag i dag. Jeg syklet faktisk til bussen i dag. Ja. I sol. Fordi at det er et stykke til busstoppet i denne fantastiske kollektivtransport vidunderbyen Bergen. Og der syklet jeg bortover og fikk litt fart da. Kom på en lang flate, syklet ganske fort. Wow. Og det var ganske tidlig. Jeg hadde shorts på meg, for det er så varmt. Så ser jeg da, eller jeg så ikke, en padde som hoppet ut midt i veien. Sånn at jeg syklet rett over padden. Og det er jo dumt. For jeg delte den i to. På en sånn måte. Og ikke nok med det. Og dette er ikke overdrevet. Halvparten, den ene halvparten av padden, den som var på venstre side, den snåket opp på leggen min. En sånn der klissete, enormt ekkel gøre av en halv padde. Du vet det hvite som er inni, sånn som når du tarker på en snegl. Jeg kjenner ikke til innholdet i en padde. Ja, det er hvitt i hvert fall, og enormt slimete. Husk opp etter leggen min. Gud, så ekkelt. Ja, det var ekkelt. Det er det ekkleste noensinne jeg har vært utsatt for. Det ekkleste du noen gang har hatt på leggen din. Husker vi snakket om litt om det med padde og frosk? Ja. Og det som var med forskjellen på padde og frosk, det var egentlig mest om man kunne kvekke eller ikke. Er det den eneste forskjellen? Ja, kan ikke en padde for... Det er ingen scientific, hva det heter, vitenskapelig forskjell på padde og frosk. De kommer fra samme genavdeling. De tar det litt sånn på hør og behør, så det heter. Det skal du ha. Ja. Vi må få litt facts. 1002 fantastiske facts! Yeah! Mascarpone 336. 336. Der. 336. Nattens insekter orienterer seg etter lyset fra månen og stjernene. Når de kommer inn i lyset fra en elektrisk lampe, blir de forvirret og får problemer når de kommer ut i mørket igjen. Åja. Det vet du jo for så vidt. Det var ikke et fact, det var mer sånn innblikk i en insekts liv. Ja, men det var jo fact. Ta til. 468. Rett rundt hjørnet her, i dette heftet. 468, altså. Slutten på registreringsloven. Antallet av amerikanske soldater i Vietnam nådde sitt høydepunkt 1. mai 1969 med ikke mindre enn 541.500 mann. Over en halv million i Vietnam. Interessant. Tenk litt på det. 1002 fantastiske facts. Yeah! Hey. Marble House and the Knife. The Knives. Knives. Ja. Ja. Vi har fått med disse her Carpe Diem-gutter igjen. Velkommen i studio, Shakiras. Woo! Yeah! Klapper igjen oss inn, ingen andre gjør det. Nice. Takk. Love you too. Siden vi ikke hadde planlagt noe, så spurte vi folk om de kunne sende inn forslag. Alle forslagene er jo battling. Bortsett fra, kan dere ikke
Kan vi ikke vokse rumpeballene til hverandre? Rumpeballene? Jo, klart vi kan det. Vi har jo rumpball waxing kit stående klart. Det jeg vil heller vokse rumpeballene mine enn å rappe dårlig rap, battle rap på radioen. For det er litt sånn, er det sånn som alle spør om? Om å vokse? Nei, om å battle. Ja, det er så mye sånn der, og kan vi, ja, særlig på byen og sånn, blir jævlig slitsomt etter hvert. Ja, så. Det skjønner jeg godt. Jeg vet, jeg kjenner til det selv. Vi battler bare i steinsakspapir. Ja, ok. Ja, for du er sånn steinsakspapir-kris. Tredjeplass igjennom. Det må vi snakke mer om senere. Du skulle vært denne Terminatoren var her, du. Det hadde blitt furore. Da hadde han fått seg noe. Men folk må fortsette å sende inn forslag da, som kanskje ikke er battling nå. Ja, alt annet enn det, altså. Ja. Det, folk må være litt om seg, sant? Åh, elsker Carpe Diem, ville gjerne vært nakne med dere i studio. Hvem vil ikke det? Det er rett og slett rett. Hei, og orsak til nyheten at mitt navn er Brynjør Kvam. Inn her, Rød. Medan spanere framleiser på jakt etter de to afghanerne tek saknarskandaler i Jotunheimnaden nye vridnader. Det viser seg at alle de fire som har vært sakna i Jotunheimnaden har tekket fokus vekk fra andre saknere mellom bels. Ja, vi voner selvsagt selvkrit i denne røynda, medan alle våre øyger har vært rettet mot de tre saknerne, og den fjerde falsksakneren har vi glemt å sjekke saknar e-posten vår. Det viser seg at 234 turister har saknet hopet seg opp i Jotunheimnaden mellom bels. Dette kan uroe store sværløyker for ordensmyndene i Jotun. Ja, det er bare Egil som er på jobb i sommer, men kalkulasjoner viser at han voner å finne alle de 234 turisterne om det digitale helikopteret vært tinget fra samferdselsrøysla så fort som freisnad. Og nyhendnad tinget selvrøynd i hjemnaden i morgenbels. Nå, utom nytt. Afghanske myndnader er vortne kontakta i afghanersaka, og bekrefter at to afghanere som skulle på, og jeg siterer, en liten rusletur i det afghanske fjellheimen i førre veke enda ikke har kommet attendes. Spekulasjoner går nå ut på om dette kan være de samme afghanerne som freitag ble funnet mot si vilje i Norge, og om det kan være et teleportisk forbindelse mellom de to landene. Du hører på nyhendnad. Mitt navn er Brynjør Kvam. Dette er programleieren, og jeg vil opplyse om at du først hørte Eurobase med Breakaway og Magnus Hengsle med Question. Og så kan dere gjøre dere klare for Jeg heter Bjørn Vesteren. Vesteren skal lære dere morse. Bibibib. Er dere klare? Jeg synes jeg er umulig mer sensuell stemme i dag enn jeg hadde i går. Jeg vil ikke uttale meg, jeg er din bror. Hvis jeg hadde syntes noe om det, så hadde jeg vært en psykopat som måtte innlegges med en gang. Vi har kommet frem til med en gang. Vi har kommet frem til bokstaven R. Og der har vi jo en historie. Ja, i tillegg, før jeg forteller fakta om bokstaven R, så er jo det den. Det er ikke meningen at du skulle ta over nå. Selv om du er blitt programleder, så har jeg mine poster. Da snakker jeg, sant? Til jeg ber om noe annet. Nå er det jeg som er programleder, og du får postene dine når jeg gir et lite vink. Du kan ikke bare drive og ta poster. Vær så god, Vegard. Her er posten din. Ja, med forbehold om at du kan avbryte når som helst. Absolutt når som helst. Ok. Jeg skulle tenke på det når du valgte oransje som øglefarge i dag. Det skal jeg aldri gjøre mer. Fordi at det er veldig mange som har kommet med spørsmål til oss og sendt en spørsmål på ofag til 1987, eller ofag alfakrøll.nrk.no. Må du kjerpe deg. Nå er det full kjerpings her. Nå er det energi. Ja. Nå er det sant? Organisk samarbeid. Flott. Ok. Om disse R-ene våre. Fordi at vi er jo fra Bergen, men vi har en tendens til å ha noen enormt stygge R-er. En slags blanding av en skare R og en rulle R. Og det må vi bare ta selvkritikk for. Ja, på en måte, samtidig som det bare er litt krydder. Det finnes 10 forskjellige måter å si bokstaven R på. 10 forskjellige fonetiske... Men nå skal jeg komme litt kjapp og greie fakta. Det er den 18. bokstaven i det latinske alfabetet. På NATO-fonetisk så uttales den Romeo. Ikke Romeo, men Romeo. Ikke Romeo som i Alfa Romeo, bilmerket som ble grunnlagt av den milanske aristokraten Cavaliere Ugo Stella i 1907. Neida. Men i Egypt så lagde de et lite hode og kalte det sin hieroglyf for bokstaven R, men de uttalte den ikke R, men tp, uten vokaler som vanlig. Semittene tenkte, idioter, vi kaller hodet for res, og det er altså opphavet for bokstaven R. De der egypterne altså. Kanskje snakke. Tp, kom inn!
Eneste bokstaven Vegard Ylvsåker og Bård Ylvsåker ikke klarer å uttale skikkelig. På den internasjonale kalenderen så bruker man av og til bokstaven R som torsdag, fordi at man ikke vil forvirre det med tirsdag, som har T. Ikke spør meg. Det er ikke jeg som er internasjonal kalenderansvarlig. Bokstaven R står for Registered Trademark, og det første firma som noen gang fikk Registered Trademark var en bassfirma i London, som fikk logoen sin Registered i 1876. Vel, vi får starte treningen, men vi sliter. En R, den sier rirærit, eller tirærit. Altså, en R, hva sa den? Helt riktig, den sa tirærit. Tirærit. Det hørtes ut første gangen som han sa tirærit. Nei, han sa rirærit første gangen, eller han sa rirærit eller tirærit. Slutt å host, Carpe Diem. Det tar seg ikke ut midt i et morsekurs. Til alle lyttere på NRK Peter i dag, lat som om de ikke er her i studio. Det er ikke noen som hoster. Du har ikke du litt også problem med å snakke med si R? Jeg synes det er utrolig dårlig at dere både disser Egypt og R. Det er halvt egypter, en skarrende halvt egypter. Jeg er skuffet, jeg stikker. Ok, ha det. Jeg synes han er veldig, veldig utviklet. Ja, snakkes. Han er veldig, veldig utviklet skader. Mye bedre skader enn oss. Kanskje vi skal ta en tur til Egypt. Ja. Jeg synes morsen begynner å gå mye bedre nå. Skjører ikke du det? Jo. Ja. Jeg ser det. På øynene deres at det går bedre. Når det går bra, så er det klare og lyse og fine i øynene, men går det dårlig, så er det helt grått og trist. Ja, dere er driter, ja. Beastie Boys. Jeg har blitt norgesmester i beatboxing da. I mellomtiden. Eller ikke Norges mest, men i hvert fall en blant verdens beste. Og Bergens beste? Bergens beste. Ja. Gjort mye av det på... Kan jeg få en... Jeg får et ternekast. Jeg tar fire takter her, så får jeg et ternekast, ok? Ok. Helt fantastisk. Vet du, jeg likte den beste delen. Det er hvor du droppet og liksom har en skarptromme eller snare da, og heller bare slappet deg selv i bjørnet. So last year. Ja, for det er mange som begynner å gjøre det. Det er bare en sånn avantgarde beatboxing. Men så hadde du litt sånn Neptune, så... Ja. Inne, Jeg plopper lyd med. Du har ganske effektiv plopper lyd. Ja, den er veldig effektiv. Den har en fin attack. Ja. Vi har med oss Carpe Diem, la oss døtte stranda, så aldri kommer du yeah. Studios. Jeg står her med SMS-maskinen. Skal jeg si noen forslag som vi har fått der? Ja, vi spurte om folk kunne sende inn forslag til hva vi skulle gjøre sammen, for vi har ikke planlagt så mye i dag. Den ene er, lær dem nynorsk. Alle Said Ali som hadde homsepatrullen, bla bla bla. Og lær deg nynorsk, artig det. Men du kan jo lære deg nynorsk. Eller du kan strynedialekt, kanskje? Mor min fra Stryne. Ok, si et eller annet da på strynedialekt. Vet ikke. jeg hadde fritak. Ja, kan du nynorsk? Prøv å si noe på nynorsk da. Nei, men jeg kan ikke dere si noe, skal jeg prøve å etterligne det så godt jeg kan. Ok. Jeg voner samstundes at du røyner. Jeg voner samstundes at du røyner. Det er jo morsomt. Det er helt fint. Helt morsomt. Se, jeg trengte ikke å ha det faget. Tullefag. Men jeg skjønner jo det at de ikke, at du får fritak. For hvis vi liksom skulle komme til Ashelemer, eller et eller annet sånt land, så er det jo litt, sånn her. Så hadde jeg vært glad hvis jeg hadde liksom slevet dumme å lære Ashelemer og Dykne og Ashelemer, for det er oppe i nord, og Kykkenykke. Ja. Sant? Så alt det der. Men storyen med Egypt-skader var veldig fint. Det var veldig fint. Det er eneste sitt slag. Har vi fått noen andre? Ja, det er en konkurranse til hele gjengen her. Hvem kan si stekte torsketunge til middag? Jeg vet ikke om det er noen norsk eller annet. Fortest. La oss starte med brødrene. Skal vi si det sammen? Okay. Ja, ok. Det blir battling mellom disse brødrene mot Ylvis brødrene. Ok. Sterke torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Lett. Nei, vi tar det lett. Ok, kom igjen. Stekte torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Stekte torsketunge til middag. Semilie. Veldig bra. Sjokkeren henger her. Hørte du at det ble helt med? Det ble semilie. Semilie grønnskøt. Semilie. Semilie grønt. Ikke prøve å lure oss. The hips don't lies. The hips don't lies. Vi har fått veldig mange forespørsmål om å battle, men battling er so last year, sånn rap-messig. Men du battler på andre måter. SSP. Og det er jo programmet å komme og fortelle noe sånt til. Vi har med en nesten norgesmester i steinsakspapir å gjøre. Tredjeplass. Tredjeplass. Det er bedre enn andreplass.
Og det er sånn vi finansierte å gi ut debutplata vår. Er det sånn? Så pengene man da får. Men er du taktisk? Taktisk, ja. Men jeg liker ikke. Altså, i NM så hadde vi tvungen saksåpning. Ja, hadde du det? Ja. Men jeg liker egentlig ikke det. Jeg er best uten tvungen saksåpning. Kan vi ta en... Kan jeg lese motstegnene mye lettere? Kan vi ta en battle? Vi kan det best og tvungen. Men du bare får... Jeg er lov til å bruke Gud en gang i året, det er sånn her. Ja. Okay. Begge ene er værre, og... Det har du bare lov til å bruke en gang i året. Ok. I profesjonell SSP-ing. Ja, altså. Ja da. Men det med... Vi har sånn register på hvor ofte du har brukt det de siste årene. Så hvis du kommer til konkurrensen og har brukt det fra før med en kompis eller sånn, så kan du ikke bruke det. Nei, ok. Nei. Men tvungen saksåpning, det er noe begge to må ta saks, sant? For ja, du må åpne. Eller som det heter på japansk, Aikodishu. Aikodishu. Ja. Vi tar en battle da. Best av tre. Best av tre. Ok, jeg tar første, du tar andre, jeg tar første. Ok, det er oss to. Da kommer Bård Ylvesåker her mot en mektig. Da må vi må ha en kubits avstand. Det er den typen, ja. Ok, to, og så leverer vi på treet. Ok. En, to. Kost. Båren, 1-0 til Bård. Saksedyr. Papirdyr. En gang til. Aikodishu. Aikodishu, det har vi gjort. Siste. Jan. Kast. Det ble 1-1. Gratulerer, ingen barn. Aikodishu. Jeg tok en steinbit. Og det var en veldig fin steinbit. Takk. Vi skal spille musikk, og så kommer vi tilbake. Så vil det vise seg hva i all verden vi skal gjøre i det siste stykket sammen med Carpe Diem. Det har jeg ikke peiling på. Og de vurderte faktisk å bruke denne her som underlag på pianosangen. For den passer veldig med Stanna, som om aldri kommer La oss som om aldri kommer Laurent, eller Lorraine, alt dette sånt. Med I Feel It. Han er her for Bjørn. Bjørn. De er for byen, vet du. Bergen is the city. Da har vi fått inn en vinner på det vi skal gjøre. Du kan ta noen flere hvis du har noen som ikke nådde helt opp. Ja, vi har noen som bare vil stille spørsmål. Det er interracial. Ja. Hei, bra program. Hvem av dere to er homse? For mange hint om det hele tiden. Et tips til hva dere kan gjøre. Interracial gruppeseksorge. Altid festlig. Men det skrev feil. Ja, interracial, det står egentlig... Skal det skrives sånn? Nei, det skrives jo selvfølgelig med C og ikke T. Det er det jeg skrev ut med T, og det betyr inni jordpol. Har dere analfabet mennesker som hører på programmet deres? Det er mine lytter som henger igjen litt ute i vår time. Ok, men vinneren ble i alle fall en jente som heter Eva fra Mandal. Hun sier, og dette skjønner ikke jeg, kan jeg få høre «Angår det deg om jeg gråter» som du sang på Idol Audition i Bergen? Fortell. Åh, det er best av meg, du. Ja. Nei, det skulle jo ikke si da, vi prøver jo å holde det image om at vi er tøffe og sånn. Ja. Men jeg var jo både på, jeg var jo på audition både i Bergen, Oslo, Trondheim, Stavanger og Øystese. så jeg kan jo, jeg skal Men er det en låt som du har skrevet selv? Nesten, jeg husker den. Men det blir kanskje en ny single da? Ja. Ok, det blir ingen battling, men du får du får faktisk verdenspremiere på den nye singelen til Carpe Diem. Angår det deg om jeg gjør det? Da skal vi prøve å være med. Vi bare joiner vi. Ja. Ok. Angår det deg når jeg gråter? Angår det deg når jeg ler? Og når en tid det står gjort til skam, vil du rekke hånden fram. Le slik at noen i kveld er glad for at du er til. Da blir det en jord som vil, da tennes knister til ild. Vær fra din tanke til å leve, hver dag en tanke til å dø. Dritbra, Sigrid. Det er nye singeren. Ja, fin da. Ring meg når du... Han ble tatt av, hva heter, Margaret Berger i siste innsving. Siste innsving. Ja, ja. Men fordi at han høres veldig soft ut, men du hører likevel at han har litt edge. Nei, litt edge. Han har litt bein i nesa. Ja, men han er litt, litt politisk. Og... Litt politisk, og du kan ikke skrive en sånn sang uten å ha litt kokain i blodet. Hva skal vi gjøre videre i dag egentlig, nede i byen? Vi skal spille på VG-lista-showet på festplassen. Tropp 20. Right. Og så etter det så skal vi spille, skal bare henge rundt og sånne ting i Bergen. Det er en fantastisk fin by, og så skal vi spille på et sted som heter Mood. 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 Ja. I kveld. Mm-hmm. Kjempeflott. Tusen hjertelig takk for besøket da. Takk for at du ville komme. Satt som en kule. Satt for besøket. Kapow!
Vi har sluppet album. Sluppet album? Ja. Det har vi jo. Nei, vi har ikke. Dere har ikke det. Var det bra? Ja, vårt heter Rett fra hjertet på Platekompani I Bergen. Yes. Oh. Yeah. Eller Free Record Shop. Rett fra levra. Har dere Free Record Shop? Ja, yeah, jeg tror det. Takk for oss da. Yeah. Ha det. Anytime. Peace in the hood. Hei, hei, det var Deja Vu med Beyoncé og Jigaman JC. Du har hørt på O-fag. Jeg heter Bård. Og du heter? Vegard. Ja. Det har vært veldig gøy å ha med dere I dag. Vi må minne på at vi har en nettside på nrk.no/ofag. Der har vi skoledagbok, og du kan skrive morser og alt mulig sånne ting. Podcast. Du trendy? Har vi podcast? Podcast, ja. Og ja, så takk for oss. Musikken I dag produsert av Jørgen Hegstad. Og snart får du nyhetene med Amund. Grepperud. Og produsenten I dag har vært fantastiske supermann Geir Barstein. Tusen takk, Karpe Diem. Det var ingen problem. Bare hyggelig, det la oss dra til stranda. Når du reiser I sommer. Ja, men dere har laget en utrolig bra skive, og det helt sinnssykt. Han på plattekomponiet. Det ikke så bra heller. Den ganske grei. Terningkast 4. Ok, fint. Må høre på oss på topp 20 I dag. Ja, og på mood I kveld, ikke sant? Mood I kveld, ja. Stemmer. Bra. Ja, takk for I dag. Chill, peace. Kult. Ja, men ellers av Carpe Diem, hvordan det å være på vårt radioprogram som den mest populære I Bergen? Det går kjempefint. Du trenger ikke å legge om til Oslo-dialekt. Ja, men jeg gjør det fordi når jeg med Oslo-folk, så dette, gjør jeg det. Dette Inni Mini med Jim Noir, eller? Inni Timmy? det den sangen som kommer nå, eller? Det kommer gæren låt nå. Ok. Ok. Jævlig streit program å være med. Folk jævlig fedt. Ja. Jeg synes ikke det så kult. Det sommer. Sommer. Ternikast 3. Good morning. This is Ofag from South Africa. This is the German session from Ofag. This is Ofag from Ural. Hello, this is Ofag from Stockholm. Wherever you are, this is Ofag. Bård og Vegard. Vår fagkunnskap, din trygghet. Dette Ofag. Dette P3. Hei, dette Carpe Diem. Du hører på O-fag. På NRK P3. Det ikke Carpe! Toffere! Hva? Toffere! Patetisk! Du patetisk! Toffere! Jeg sa du må være toffere når du sier det. Toffere, ja. Toffere! Toffere! Tror du dette Migrapolis-redaksjonen? Hei, dette Carpe Diem. Du hører på NRK P3 og O-fag. Ufag! Bra! Bra jobba! Bra!